Stemmer det. Så stod han og hoppet over den katten, og så... Oi, vi er på lufta. Hei, velkommen til Brettspill med Tagas. Ja, litt annen episode denne gangen. Jeg skal ikke anmelde spill, men jeg skal gjøre noe som er litt enklere å gjøre når man har litt mindre tid. Det er å lage en topp 10-liste. Så, topp 10 arbeidsdelegeringsspill. Hello! Norsk høres ikke alltid like kult ut, men worker placement, altså spill hvor du har ofte arbeidere som skal ut og gjøre forskjellige oppgaver, og du har begrenset med arbeidere og et hav med oppgaver, men du kan bare sette ut så og så mange. Veldig ofte er det sånn at førstemann som kommer dit, han okkuperer den plassen, og det vil si at ingen andre spillere kan gå dit foreløpig. Det er for det som er gjengangeren her. Men veldig mange forskjellige spill, heldigvis. Akkurat worker placement, det er mange spill å velge blant. Jeg har da ranket de spillene jeg har ratet, ifølge Boarding Geek da, som har sagt at dette er et worker placement spill. Og så har jeg sammenlignet med hverandre, laget en liste og fått en topp 10 til slutt da. Og så har det sånn at jeg faktisk eier alle de 10 spillene som er på topplista. Så jeg skal lage en liten teaser først. Spill nummer 10, det har den lille brikken her. Jeg skal zoome litt inn på det. Kan du se hva slags brikke det er. Så hvis du prøver å finne ut av det, så bare pause videoen når du ser disse brikkene, og så prøv å tenke litt, og så kommer du tilbake til meg. Det er sånn liten minigame. Ingen belønning, bare for din egen tilfredshet. Så, den brikken her kommer fra spillet Viticulture. Og Viticulture, her det. Jeg har da den som heter for Essential Edition, som jeg anbefaler veldig sterkt. Hvis du har vanlig Viticulture, så anbefaler jeg veldig sterkt at du får den her som heter Tuscany Expansion. Den lager bare ekstra mer som gjør spillet så fullstendig, rett og slett. Vanlig Viticulture, ikke essential, er litt mangelvare på hva du kan gjøre i spillet. Men Essential Edition er veldig bra i seg selv, men i tillegg da, til Essential Tuscany Edition, ja, det er veldig komplisert forhold mellom spillet og utvidelse. Men Viticulture, toppspill hvor du skal ut og produsere vin. Men du trenger ikke å produsere vin engang for å vinne spillet. Du kan bare basere alt på turister. For det kommer turister inn, og du kan få poeng da. Og ære og berømmelse bare med å vise frem vin som du kjøpte fra et marked eller noe. Du trenger ikke å dyrke det selv engang. Så veldig mange muligheter. Du spiller over mange sesonger, og vinter og høst, holdt det der, flere år. Absolutt verd å prøve ut. Så legger jeg ned der. Viticulture. Neste spill. Dette er faktisk en komponent i et brettspill. Legger den der. Ja, du har kanskje skjønt det. Det handler om sprøyte. Det handler om sykehus, faktisk. Spillet, hvis ikke du allerede heter det, heter Rush MD fra Artipia Games. Det spillet her er basert på Kitchen Rush, som er tidligere også fra Artipia Games, hvor da spillet går på en klokke. Og på den klokka så har du så lang tid på det på å fullføre oppgavene. Og oppgavene her, i det tilfellet her, det er å ta inn pasienter, finne ut hva som er feil med dem, og gi dem den riktige medisinen. Og hver figur eller arbeider er enten deg selv som en lege eller en sykepleier, som da skal gå rundt og gjøre forskjellige oppgaver på brettet. Du har 4 minutter på det, på å snu disse timene sånn opp og ned, opp og ned, opp og ned, og gjøre forskjellige ting. Det er et samarbeidsspill, opp til 4 spillere. Utrolig gøy med 4 spillere. Og det er et kaos uten like, men etter det første spillet så tenker jeg at vi kommer ikke gjennom alle 4 runder en gang. Men så spiller du en gang til, og da klikker liksom for folk at ja, det er sånn det. Vi må kommunisere, og vi må kommunisere riktig. Jeg trenger den, du trenger den, jeg trenger den. Altså bare rope ut, og ikke være redd for å si hva du trenger, sånn, og prøve å time ting, sånn, for det er veldig viktig, og det er et fantastisk gøy spill. Helt nytt spill. Så at jeg kommer på topp 10-lista, det er kanskje ikke tilfeldig, for det er det som sitter veldig frist i minnet mitt. Skal vi se. Neste spill er... ok. Denne brikken her, den bør du kunne gjette, hvis du ser på den. Denne brikken, oi, det er ikke med deg. Denne saken her, sett den her. Du kjenner den fort igjen hvis du har spilt det spillet her. Det er litt eldre spill fra designer Vlada Hvatil. Og det er spillet Dungeon Lords. Dette her er et av mine yndlingsspill. Å spille
med de som kan spille, forhåpentligvis. Fordi å lære bort å spille her, det tungvint. Og det tungvint å lære det også, for det så mye regler. Også kampsystemet. Du er en superskurk da, eller ikke superskurk, du er en onding som lever under bakken, og skal bygge ut leiren din, og gå opp til landsbyen, og bruke de for det var det verd, og stjele fra de, og plyndre de og sånt noe. Du er ond, rett og slett. Du er en onding. Dungeon Lords. Så disse heltene da, som kommer ned og skal plage deg, du har sånn paladins, hva er det på norsk? Korsfarere, omtrent. Ja, riddere i hvert fall. Og trollmenn og tyver og sånt noe. Og de skal ned og stoppe deg, og det veldig plagsomt. Og hvordan disse heltene flytter seg mellom de forskjellige spillerne, altså avhengig av hvor ond du er der og da, og så må du ha feller, du må ha riktig monster, du må ha riktig rom, og du må ha alt det her i hodet ditt, og skjønne hvordan du skal bekjempe disse heltene som kommer ned. Hvis ikke du bekjemper dem, så får du minuspoeng, og du går glipp av poeng. For hvis du tar heltene, så får du poeng for å fange dem. Men det er et kjempegøy spill, og veldig, veldig tematisk. Bare veldig mye regler også. Du bør nok spille det to ganger i hvert fall før du skjønner hvordan det funker. Men når du har spilt det, gøy. Best med to eller fire spillere. Ikke så bra med tre, for da har du mye sånn tilfeldigheter som slår inn. Men to og fire, topp, topp. Så, da er det nummer 7 på listen. Jeg har jo alt stablet her i riktig rekkefølge, men brikken ser sånn ut. Kanskje litt sånn generisk. En vogn. Spillet er Coloma. Ja, nei, det er ikke Colon som i... Colon, hva er det på norsk igjen? Er det sånn at du kan engelsk ord bedre enn du kan norsk? Det er sånn av og til, er det ikke det? Jo, det er i hvert fall for meg at jeg bruker for mye tid på internett og ser på engelsk og sånt, at jeg bare glemmer det norske ordet. Men Coloma, det er en sånn gammel by i staterne, og det er en sånn gullrøsje da, der borte. Her er det en veldig interessant mekanisme. Du skal sette ut en arbeider på et sånn hjul, men å sette ut arbeideren, det gjør alle samtidig. Du har sånn kort som du velger, og så legger du ned, og så flipper alle samtidig, 1, 2, 3. Hvis du er alene om å gjøre en handling, så får du en bonus på den handlingen. Men hvis flest har lyst til å gjøre den handlingen, så, altså hvis det er en populær handling, så blir handlingen utslitt. At veldig få får gjort den handlingen. Veldig interessant måte å gjøre det på, og det funker godt med flere spillere også. Alene, helt greit, men det er nok best med 3, 4 eller 5 spillere. Jeg har ikke prøvd med 6, men 5 er veldig bra. Så absolutt også en ny titel i samlingen min, men spillet er solid, og det er kjekt å spille, og det er flotte komponenter, bare se på den vogna her som er enkel. Veldig bra. Yes, men lista nummer 6 på lista. Da har vi denne figuren. Det er en tilfeldig brikke akkurat nå, en mann med kikkert, som kikker ut. Det spillet her, det er på min ønskeliste å spille. Jeg har spilt det to ganger, eller en og en halv gang. Så at det er på topp 10-lista, det er egentlig mer, jeg har lyst å spille mer, for det, jeg synes det er et kjempebra spill. Men, det er et stort men. Dungeon Lords da, jeg sa det var kompleks, det tar tid å lære vekk. Dette er absolutt ikke noe unntak. Dette er U-båt, The Board Game. Dette er også et samarbeidsspill. Hver spiller skal i sanntid, altså ekte sanntid. Du kan bruke flere dager, bokstavlig talt, på å gjøre spillet. Men heldigvis så er det en app da, som styrer spillet, hvor du kan spole. Veldig nyttig. Men i U-båt-spillet så er det fire roller som skal styres da. Du har en navigatør, en kaptein, en kokk, og den siste rollen husker ikke farta. Men alle disse rollene skal gjøre ting samtidig, og alle har arbeidere som må sitte på riktig plass. De må være uthvilte, og de må ha riktige egenskaper for å gjøre ting. For det er også to skifts i spillet, altså du har liksom nattskift og dagskift, og nattskiftet har ikke de samme egenskaperne som dagskiftet. Nei, nei, nei. Så enkelt er det ikke. Altså det å behandle dette i sanntid, og du ser liksom, åh, nå er vi i ubåten, vi skal opp der, og vi skal kikke rundt med periskop, og der ser vi et skip, hvordan skip er det, og så må denne navigatøren pegge en rute da, finne ut hvor langt det er til skipet, finne ut retninger på skipet, utifra instrumenter, det er skikkelig sånn, altså det står her, real time, after even, tabletop, submarine,
Simulator. Og simulator er nøkkelord her, for dette her føles virkelig som om du er i en simulator på en ubåt. Det er så immersive. Hva er det på norsk igjen da? Norske ord. Det er veldig oppslutt i spillet her, og det er fantastisk bra oversatt til oss som spillere. Og du bør spille med 4 spillere, og alle bør sette seg inn i hver sin rolle og få med seg hvordan du skal styre det. Så spill til halvannen en gang. Det tar mange timer å spille, og kjempelang tid å lære deg rollene. Så det er sånn, du bør spille til det på en sånn convention, norsk igjen. Men du bør også finne stillerom, for du vil snakke med hverandre, du vil ha konsentrasjon, men det tar tid å spille, og du vil spille med folk som på forhånd har lært seg reglene til sin rolle. Altså, du må nesten planlegge dette her. Åh, fantastisk spill. Jeg skal nok selge min kopi, for jeg kommer nok mest sannsynlig til å spille med andre som også har spillet. Ellers har jeg beholdt det. Fordi det er kjempegøy når det klaffer. Åh, fantastisk. Nummer 5, nå nærmer vi oss toppen her, vet du. Bare husk, det er kjempemange gode spill under nummer 10 også, 11, 12, 13, alt det der. Kjempegode spill, men topp 10 har en grense på 10. Så. Denne figuren her, hva er det? Det er en mann, og det er faktisk en koffert som man går og bærer på siden der. Det spillet her kom ut fra Ludicreation som Kickstarter. Jeg fikk en veldig tidlig kopi, så jeg har allerede en anmeldelse av det. Det er Crisis. Det spillet her handler om et samfunn som har gått ned. Altså, det har... Jeg klager norske ord i dag. Det er helt utrolig. Men det er et forfalt samfunn. Sliter med økonomi, sliter med mat, sliter med jobber, alt det der. Så det er opp til deg å komme inn her, så en spiller, og redde byen da. Så spillet her, så skal alle spillere bygge opp nye fabrikker og nye jobber og nye varer og produsere de og eksportere de og sånt noe, og få byen til å tjene penger igjen. Så det er et litt samarbeidsspill. Men hvis du ligger langt bak, så trekker du byen ned igjen, og spillet kan slutte før det er ferdig. Men heldigvis er det sånn at hvis en spiller driver og saboterer spillet for å få det ferdig, og liksom, ja, hvis ikke jeg vinner, skal ingen vinne, så går ikke det. Hvis spillet slutter for tidlig, så er han som leder som vinner, uansett. Crisis er et kjempeflott og elegant spill med masse kort som du bruker som fabrikker, og så må du ha visse typer arbeidere da, som passer til visse forskjellige fabrikkerne, og de kan da bytte plass mellom fabrikk fra runde til runde, som du styrer selv. Så det er veldig... det er så mye kniving om ressurser, og det er veldig knapt med ressurser også. Du må virkelig prioritere riktig, og timingen ikke minst på når du skal gjøre ting. Et kjempefint lite spill. Ikke lite da, det er et ordentlig spill. Stort spill. Ok. Det her. Den bør du kjenne igjen. Please, kjenne igjen. Det her var sånn storslaget på Kickstarter. Veldig tidlig Kickstarter. Det var et av de mest suksessrike spillene på Kickstarter. Vi ser neste spill på titlen på lista også litt tilsvarende. Men det her slår virkelig godt an. Du ser en liten sånn base med en kuppel i. Spillet heter Alien Frontiers. Her skal du bruke terninger som arbeidere. Du triller terninger, og terningstallene bestemmer da, eller de setter grenser på hva du kan gjøre med dem. Men du har mye valg allikevel. Anbefaler sterkt å få denne utvidelsen, som jeg ikke husker navnet på nå. Det er Factions. Ja, Factions-utvidelsen. For da har hver spiller også unike egenskaper, og enda mer å bruke terningene på, sånn at det er sjeldnere at du blir låst basert på terningene dine. Det er mer utvalg. Og du kan kjøpe nye terninger, oppgradere dem og bygge raketter igjen, og du kan miste dem. Men det handler om å sette ut sånne små baser ut på en planet, og rett og slett ha majoritet i fleste områder for poeng på det. Så poengene går opp og ned. Det er bare en status som viser hvem som leder. Men spillene er kjempeenkelt å komme inn i. Det er gøy å bruke de store klumpete terningene. Jeg kjøpte disse her Rocket Dice Kickstarter-oppgraderingen. Veldig kule terninger. Helt ubrukelige. Plukker de opp, så det nytter. Fordi de triller, de er runde. Altså, runde terninger som kan plukke opp i 2 eller 3 eller omganger. Altså, det går liksom ikke, du må ta en og en, og de tok lang plass. Og veldig kult å se på, men helt upraktisk. Så tilbake igjen til de firkantede terningene, som er store og fine og sterke farger. Ja. Nå skal vi ta noe helt annet. En terning. Ja, terning. Denne terningen
Veldig likt konsept som Alien Frontiers. Her skal du bruke terninger til å sette ut og gjøre oppgaver basert på tall igjen. Det høres ut som samme spill. Det ikke det. Dette fra Stonemaier Games, Euphoria. Veldig bra med 6 spillere, det går opp til 6, men også bra med færre. Dette et skikkelig kult spill med konseptet at alle lever i et dystopi egentlig. Dette en arbeider. Tallet representerer på en måte intelligensnivået til arbeideren, eller kunnskapsnivået. Hvilken intelligens, men kunnskapen. Jo mer kunnskap arbeideren din har om samfunnet, jo mer kjenner de at vi har det egentlig ikke så bra her, har vi vel? Vi blir brukt. Så hvis du får for mye kunnskap blant dine arbeidere, du triller terninger for å se hvor mye kunnskap de har, så stikker de av. De drar til et bedre sted. Da sitter du med en færre arbeider som du har brukt mye ressurser på å få tak i til å begynne med. Så det en liten sånn risk, gambling og samtidig ressursoptimaliseringssak, og timingen så sinnssykt viktig her. Du skal liksom samle bliss, eller hva det på norsk da? Bliss, ja. Glede, eller ikke glede heller, men bare bliss, fint. Eller strøm, eller mat, eller andre ting. Og så kan du opprede til gull da, og murstein for å bygge ting. Og den byggingen så viktig. Du skal bygge marked for å hjelpe til byen her. Og hvis du først ute med å liksom legge ut, jeg skal bygge det markedet her, så legger du inn en brikke. Og så kommer neste spiller. Oi, det er plass til 4 der. Vi 6 spillere. Jeg må være med. Han også. Neste spiller, han så det på lenge siden, at han var klar. Neste, tredje spilleren, eller fjerde spilleren, har ikke en terning å bruke til å gjøre det, eller mangler en råvare for å gjøre det. Neste spiller, han har ikke forberedt det hele tatt, så han kan heller ikke gjøre noen ting. Og så kommer neste spiller og så legger ut en brikke der. De som ikke var med og bygde markedet, de får en straff, mens de som var med og bygde markedet får en belønning i form av poeng. Så du skal ha 10 poeng, så vinner du. Den straffen kan svi skikkelig. Så når noen begynner å bygge et marked, så er det bare å være skikkelig på hugget. Jeg skal være med på det markedet. Så må hele tiden følge med på de andre spillere. Nå skal du har en råvare der, du har en råvare der. Jeg tror noen kommer til å bygge et marked snart. Jeg skal være klar. Jeg må alltid ha en terning tilgjengelig og ha den råvaren. Og så hele tiden den der spenningen. Når skjer det? Kjempebra spill. Og så tar det ikke lang tid heller. Det står 60 minutter på eska. Det stemmer ganske bra, egentlig. Så, nå vi på andre plass igjen. Det spillet her, også et sånn kickstarter-spill. Klarer du å se den brikken der? Det spillet her handler da om å... hvis jeg sier det så blir det for avslørt, men jeg skal jo si det likevel. Du skal stjele fra de rike og gi til de fattige. Men det ikke så mye i spillet her. Det handler mer om å sabotere slemmingene som regjerer over Nottingham i Robin Hood and the Merry Men. Her jo da grafikken, hva heter han for noe? Han artisten. Han har vært en kjent artist som har, du kjenner den grafikken med en gang. Som har tegnet hele brettet og tegnet alle plassene du kommer til. Men i det spillet her så skal du da, du Robin Hood eller andre av disse kjente personene, eller personlighetene fra folkehistorien. Men du er også disse merry men, de er de små folkene som gjør de viktige oppgavene. Heltene gjør også viktige oppgaver, men det er masse små oppgaver også som er veldig viktige å gjøre for å få ting til å klaffe. Det er vanskelig å forklare også. Det er så mye som skjer på brettet. Det er et veldig travelt brett med veldig mange ting å gjøre. Og i spillet her, akkurat som i det her Crisis, så er det et slags samarbeidsspill. Forskjell her da, at hvis sheriffen vinner, så tar på alle spillerne. Så der kan det være en slags sabotør involvert som stopper spillet fra å vinne, men det er ikke alltid så lett å se hvem som vinner før spillet er ferdig heller, så det er ikke lett å se, ja du vinner jo garantert, for det er liksom en sluttelling også som er involvert her. Men det er så mye som skjer på brettet, det er så mye terninger du kan velge mellom, det er så mye tilfeldigheter som kan skje med de vognene som kommer inn med eksportvarer, og så kan det være grådig å stjele ressurser fra vognene, men det vil la svi igjen på hele totale brettet, fordi hvis du er grådig, så vil sheriffen straffe enda mer, og han straffer jo selvfølgelig folket med skatt, og hvis det blir for mye straff rundt omkring, så er det bare kaos for heltene i spillet her. Robin Hood and the Merry Men,
ganske komplekst spill, veldig travelt brett, veldig vakkert brett. Og det gøy. Rett og slett gøy. Du kan spille alene også. Det funker faktisk ganske bra. Det var det tar litt sånn tid. Sånn liten sånn side digresjon, det at Paladins of the West Kingdom er også kjempebra spill. Ikke Rock Replacement i samme grad. Men det så det tar så lang tid å sette opp alene også. Det er litt sånn er det verdt bry? Det er mye kulere å dele opplevelsen med noen. Men Robin Hood, du kan spille samarbeid også hvis du vil, men jeg foretrekker faktisk den her semi-koop hvor det er sabotasje, for samarbeiden har en egen versjon av spillet hvor alle skal det ikke noe sånn og hvis ikke du gjør det så taper vi jo og sånne ting, det mer og nå må vi gjøre dette hele tiden sånn jag etter å ikke tape spillet og det er ikke like spennende, men det funker, det gjør det. Og så sist men ikke minst tar vi han duden der. Jeg kunne valgt en annen figur, men hadde hatt alt for avslørende enn denne. Du ser det kanskje her. Spillet er om DNA og genmanipulering. Og fortid kommer tilbake igjen. Og Steven Spielberg. Også nyere... Ja, ok. Dinosaur Island, nummer 1 på lista. Dinosaur Island er et spill hvor du skal da bygge en dinosaurpark. Du skal ha turister til å se på parken din. Du skal skaffe de store, skumle dinosaurene som gir deg masse berømmelse som da tiltrekker flere turister. Og turisterne betaler penger. Og avhengig av hvilke dinosaurer du har og hvor mange du har, så får du da berømmelse som da er poeng. Problemet er at store, kraftige dinosaurer som T-rexen, de krever store, kraftige sikkerhetsnett. Altså strømgjerder og sikkerhetsvakter og sånne ting. Det kan jo kutte litt hjørne her da, for liksom å, i stedet for å bygge det gjerdet den ene gangen, eller skaffe den tingen der for å sikre området, så kan du jo bygge en sånn kiosk der borte, eller en souvenirbutikk. Ja, de tjener jo penger. For tingen er at turisterne som kommer inn, de betaler jo billetten. Vær så god, her er pengene. Så går de inn i parken, og ser på dinosaurene. Oi, så koselig her. Og så ser de en dinosaur på nært hold, og så blir de spist. Cool. Men de har betalt for seg. Det er det viktigste. Og det er jo ikke noe PR. Alle PR er jo god PR. Nei, ok. Du får litt negativ omdømme da. Det gjør du. Men så lenge du har kule dinosaurene, så vil turisterne strømme til det likevel. Men du får mye minuspoeng. Men av og til så kan det være verdt å få disse minuspoengene. Så du spiller her, det setter deg en rolle som en av disse forretningsfolkene som sitter i toppen, liksom, som ikke bryr seg så veldig om turisterne, annet enn at det er dumt hvis de turisterne dør, for da går det dårlig rykte. Og merkelig nok så tenker jeg sånn i det spillet her også. Jeg bryr meg ikke om at det her er mennesker som går rundt i parken. Nei, det er betalende folk som gir meg negative poeng hvis får de spist. Det er så kynisk, og det funker bra. Så dette her er virkelig Jurassic Park-spillet. Absolutt. Nå er det jo en Kickstarter som kommer straks, tror jeg, som heter Dinosaur World. Ja, det er ikke noen Kickstarter, men det ryktes som et nytt, det ryktes ikke, men de har jo annonsert Dinosaur World. Dinosaur, Jurassic Park, Jurassic World, ikke sant? Aner ingenting om det, men dette her er verdt å skaffe seg. Kjempebra spill, godt tematisk, flotte figurer. Ja, nå har jeg Kickstarter-utgaven, så jeg vet ikke hvordan butikkversjonen ser ut, men det er, spillet er viktig i seg selv, og det er gøy i seg selv, og veldig, veldig bra spill. Ok, det var topp 10-lista mi av arbeiderplassdelegering, work replacement. Er det noen spill som, eller lister, topp 10-lister som du kunne tenkt at jeg lager, så gjerne si det i kommentarer. Er det noen spill du følte jeg glemte å nevne, som sagt, topp 10, men hvis det er noen føler det spillet du mener som burde vært på lista i stedet for, skriv ned i kommentarene under videoen. Også gjerne trykk på like hvis du liker videoen. Skriv kommentarer hvis du synes du skulle gjort noe annerledes, eller gjort noe bedre eller dårligere, eller sånne ting. Kommentarer i det hele tatt. Og gjerne trykk på abonner, så hjelper det kanalen veldig godt.
Jeg har hatt mye pauser nå ifra å lage videoene. Veldig mye på grunn av at jeg ikke har så mye overskudd, men også fordi jeg ikke har motivasjon for det jeg mangler tilbakemeldinger. Så jeg håper veldig at du har lyst til å skrive en liten tilbakemelding om det er kritikk, konstruktiv kritikk, eller bare hei, så synes jeg det er bra. Men nå har jeg fått en oppgave til å gi deg. Hvilken topp 10-liste ønsker du å se fremover? Du har ikke lov når det kommer, men hvis jeg får høre nok tilbakemeldinger, så har jeg litt mer lyst til å lage en liste. Så, tusen takk for at du så på denne gangen. Dette er Bredsvinn Betalkras. Snakkes. Ja. Det gikk jo bra dette her, gjorde ikke det? Jo. Hvordan går det med værmeldingen? Er det... Ja, det er høytrykk og lavtrykk og alt det der. Ja, fronter og... bra. Ja, det er det. Kingsburg Village. Kavær. Tolkien. Robinson Crusoe. Paladins of the West Kingdom. Ja, ja, det var det. Asking for Troubles. Ja, den er kul. Westwear. Belford. Det er jo kjempe mye spill her. Fallen City of Carrez. Åh.